anledning til å skaffe noe vatten. Now loading, it says. It's now loading, okay. Just talk amongst yourselves. Yeah. That's alright. Good. Right. Good morning. God morgen. Good morning. Good to see you. Godt å se dere. It's another lovely day. Det er enda en flott dag. Sun is shining. Solen skinner. Are yours on? My own. It's flashing. Just talk amongst yourselves. Say hello. But we only have one battery left now. Men de som du bytte, de var nye. Nei, det var tomme. Den stod på 1. Ja. Dobbel A. This is good. As long as you have coffee. Okay, we'll try that again. Good morning. God morgen. Are we recording? Yes. Yeah, good. Good. Are we live streaming this live on YouTube? I see. Well, I'm sure they're loving this. Helt sikker på at de som ser på streamingen elsker dette. There is nothing worse than a preacher who has no power. Det er ingenting som er verre en predikant uten power. So, welcome back to the Gospel according to Luke. Så velkommen tilbake til evangeliet i henhold til Lukas. When we were doing the overview, Når vi gikk gjennom oversikten, I talked a little bit about Luke chapter 4, så snakket jeg litt om Lukas kapittel 4, about Christ introducing himself in the synagogue of Nazareth, da Kristus introduserte seg selv i synagogen i Nazaret, and then going down to the synagogue in Capernaum. og så gikk han ned til synagogen i Kapernaum. So I'm not planning to repeat what I said then. Så jeg har ikke tenkt å gjenta det jeg sa da. I just want us to notice the way this chapter ends at the end of chapter 4. Men jeg vil at vi skal legge merke til hvordan dette kapittelet ender i slutten på kapittel 4. It ends in the typical way that Luke indicates that he's moving on to a new topic.
Og det ender på den typiske måten som Lukas indikerer på, at han beveger seg nå videre til et nytt emne. There's a kind of summary statement. Det på en måte et slags oppsummerende utsagn. And if you look at the verse 44 of chapter 4, Så hvis du ser på kapittel 4, vers 44, Jesus kept on preaching in the synagogues of Judea. og han forkynte i synagogene i Galilea. So it's a little general statement Så det et lite generelt utsagn that indicates that now we're going to move on to a new topic. som indikerer at nå beveger vi oss videre til et nytt tema. And into chapter 5 we begin this new topic. Og i kapittel 5 begynner dette nye temaet. And in our overview, I mentioned what the key themes are for the next couple of chapters. Og i oversikten vi hadde, så nevnte jeg hva som var overskriften over temaene i de neste kapitlene. And the major focus is how the Lord Jesus deals with imperfect, sinful human beings like us. Og hovedtemaet hvordan Jesus tar seg av ufullkomne, syndige mennesker som oss. It starts with Jesus healing and working with a number of individuals. Det begynner med hvordan Jesus helbreder og arbeider med en rekke individer. I think Anders is having a tough day today. Yeah. And then it contains Jesus's moral teaching. Og så inneholder det Jesu moralsk undervisning. In chapter 6 in particular, we have Luke's equivalent to Matthew's Sermon on the Mount. I kapittel 6 spesielt har vi Lukas sin tilsvarende beretning som bergprekenen i Matteus evangeliet. And throughout these chapters we notice the repetition of the words sin, sinner and sinful. Og helt gjennom disse kapitlene så legger vi merke til hvordan det blir gjentatt synd, synder, syndig. We see this in the very first story that Luke tells us. Vi ser det allerede i den første fortellingen som Lukas forteller oss. It's a very famous story about Peter and the miraculous catch of fish. Det den berømte fortellingen om Peter og den mirakuløse fiskefangsten. Luke's focus is on the impact the incident had on Peter. Og Lukas' fokus på det inntrykket dette gjorde på Peter. Where he says to Jesus in verse 8, Der han sier til Jesus i vers 8, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." Gå fra meg, Herre, gå fra meg, for jeg er en syndig mann. Now, this story is unique to Luke. Og denne historien den er unike for Lukas. Luke has selected it deliberately Lukas har valgt ut denne med hensikt, because it sets up the theme he wants to deal with. for at den introduserer det tema som han har tenkt å ta opp. This little section of Luke ends at the start of chapter 7. Og dette litt avsnitt i Lukas evangeliet, det ender med begynnelsen på kapittel 7. If you go to verse 1 of chapter 7, Hvis du går til vers 1 i kapittel 7, you'll find another one of Luke's summary statements. så vil du finne enda et av Lukas sine oppsummerende utsagn. When Jesus had finished all his words to the people. Når Jesus hadde avsluttet hele sin tale i folkets påhør, And you find this quite a lot with Luke. og dette finner du ganske ofte i Lukas. That he has a little phrase by which he indicates that we're now moving on. At han har et lite uttrykk som indikerer at nå beveger vi oss videre. He does exactly the same in the book, The Acts of the Han Apostles. gjør akkurat det samme i apostelgjerningene. So, what I want to do in this first section this morning is to focus in on the beginning of chapter 5. Så det jeg har lyst til å gjøre i formiddag, det er å fokusere og zoome inn på kapittel 5. Luke begins with three stories, three incidents. Lukas han begynner med 3 fortellinger. And each one is introduced with a formal phrase. 3 hendelser, og hver av de ble introdusert med et formelt utsagn. And it came to pass. Og det skjedde at. Now some of the modern English versions leave that out. Men noen av de moderne engelske oversettelsene utelater dette. The reason they leave it out is because that's not the way people talk these days. Og grunnen til at de gjør det, er at det er jo ikke den måten vi snakker på i dag. But it's there in the original. Men det er der i originalen. And it came to pass. Og det skjedde.
And there are 3 separate incidents. Og det er 3 forskjellige hendelser, And they have a number of things in common. og de har en rekke ting til felles. For example, in each we find Jesus in relation to an expert. I hver av dem så finner vi for eksempel Jesus i relasjon til en ekspert. He is with an expert in a particular area. Han er sammen med en ekspert på et spesielt område. The first one is fishing. Det første er fisking, And the expert in that area is, of course, Peter. og eksperten på det området er selvsagt Peter. Peter was a professional fisherman. For Peter, han var en profesjonell fisker. The second area Og det andre området is the area of the ceremonies of the law, ceremonial cleansing. Da handler det om seremoniene i loven, seremonielle renselse. And there the experts are the priests. Og der er ekspertene prestene. And then the third one Og i den tredje, is the area of the interpretation of the Bible. da handler det om området som har med utleggelse av Bibelen å gjøre. And the experts in Israel at the time were the doctors of the law, as they were called. Og ekspertene på den tiden, det var de såkalte skriftlærde. So 3 different areas, Så det var 3 forskjellige områder, 3 different sets of experts, if you like. 3 forskjellige sett med eksperter, om du vil. There's no criticism of the experts, Det er ingen kritikk av ekspertene, but in each case Jesus shows himself as utterly superior to them. men i alle tilfellene så viser Jesus seg som at han overgår de fullstendig. And the point is repeated time and time again, Og poenget ble gjentatt gang på gang, that in Christ a new age has begun. at i Kristus har det begynt en ny tidsalder. So let's look at these stories in detail. Let's read them. Så la oss se på disse fortellingene i detalj, la oss lese de. So let's read chapter 5, verses 1 to 11 for the first incident. Så la oss lese kapittel 5, vers 1-11 for den første hendelsen. Så skjedde det at folket trengte seg sammen om ham for å høre Guds ord, og han sto ved Genesaret sjø. Da så han 2 båter som lå ved stranden. Fiskerne var gått ut av dem, de holdt på å skylle garnene. Han gikk da ombord i en av båtene som tilhørte Simon, og ba ham legge litt ut fra land. Og han satte seg og lærte folket fra båten. Da han sluttet å tale, sa han til Simon, legg ut på dypet og kast ut garnene til fangst. Simon svarte seg til ham, Mester, vi har strevd hele natten og ikke fått noe, men på ditt ord vil jeg kaste ut garnene. De gjorde så, og de fanget så mye fisk at garnene holdt på å revne. De vinket da til lagsbrødrene i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem. De kom, og de fylte begge båtene slik at de holdt på å synke. Men da Simon Peter så dette, falt han ned for Jesu knær og sa, Herre, gå fra meg, for jeg er en syndig mann. For redsel kom over ham, og alle dem som var sammen med ham, over fiskefangsten de hadde fått. Likedan var det med Zebedeus sønnene, Jakob og Johannes, som var i lag med Simon. Men Jesus sa til Simon, frykt ikke, for nå av skal du fange mennesker. De rodde da båtene til lands, og de forlot alt og fulgte ham. As I said, Peter was a professional fisherman. Som jeg sa, så var Peter en profesjonell fisker. And as you know, fishing is hard work. Og som du vet, så er fiske hardt arbeid. I'm not talking about hobby kind of fishing. Jeg tenker ikke på hobbyfiske. I'm talking about fishing that is actually a business. Men jeg tenker på fiske som faktisk er en måte å tjene penger på. Peter ran a family fishing business on the Lake of Galilee. Og Peter, han ledet en familiebedrift som drev med fiske med Galileasjøen. And it's hard work. Og det er hardt arbeid. We read in the story that he had worked all night. Vi leser i fortellingen at han hadde arbeidet hele natta. But the work wasn't finished. Men arbeidet var ikke ferdig. When you came back from fishing, Når du kom tilbake fra fiske, you had to disentangle the nets så måtte du rydde opp i nettene, and to clean them and fix them if there were holes in them, løse flokene og gjøre det rene og fikse dem hvis det var huller i dem, in preparation for the next day's work. for å forberede dem til neste dags arbeid. So it was hard work, and it could also be very discouraging. Så det var hardt arbeid, og det kunne også være noe som av og til var voldsomt motløst.
We discover in the story that they had worked all night and they had caught nothing. For man oppdager i historien at de hadde arbeidet hele natta, men de hadde ikke fått noen ting. Now, that is disappointing enough if fishing is just a hobby. Og det er skuffende nok hvis fiske bare er en hobby. But it becomes extremely disappointing if it's your daily work. Men det blir ekstremt skuffende hvis det er ditt daglige arbeid. If this is the way you feed your family, Hvis dette er måten du brødfører familien din på, and you work all night, og du arbeider hele natta, you don't catch any fish, fanger ikke noe fisk, so you've nothing to sell in the så marketplace, du har ingenting å selge på markedsplassen, and you've nothing to feed your family og du har with. ingenting å brødføre familien din med. So it's tough. Så det er hardt. And I'm sure most of us in this room know what hard work is like. Og jeg er sikker på at de flesteparten av oss i dette rommet vet hva hardt arbeid er for noe. And most of us in this room will know that sometimes daily work can be very frustrating. Og de fleste av oss i dette rommet vet at vårt daglige arbeid kan være voldsomt frustrerende av og til. You can do a lot of work and feel that you've achieved nothing. Du kan gjøre gru med arbeid, og så føler du at du har oppnådd ingen verdens ting. I used to be a school teacher. Jeg pleide å være lærer på en skole. I taught French for 15 years. Jeg underviste fransk i 15 år. And that could be extremely discouraging. Og det kunne gjøre meg voldsomt motløs. When you have a group of pupils who have no interest in learning French. For når du har en gruppe med elever som ikke har noen særlig interesse av å lære fransk. And I'm trying to teach them irregular French verbs. Og så prøver jeg å lære de opp i uregelmessige franske verb. And it's Friday afternoon. Og det er fredag ettermiddag. And they're looking out the window. Og de kikker ut glasset. And they're looking at their Og de watches. kikker på klokkene sine. And they're praying for the school bell to ring. Og de ber om at klokka må ringe snart. I'm sure it's not like that in Norway. Jeg er helt sikker på at det er ikke sånn i Norge. And you're all dedicated, devoted students that Ja, never be bored. dedikerte studenter, altså det aldri kjeder seg. All work can be monotonous and hard and frustrating. Alt arbeid kan være monotont og hardt og frustrerende. So I imagine it was a pleasant distraction when Jesus came along this day. Så jeg ser for meg at det var en velkommen avveksling når at Jesus kom gående den dagen. And there was a big crowd with him. Og det var en hele stor folkemengde sammen. Jesus saw the two boats sitting there. Og Jesus så de to båtene som lå der. So he asked if he could borrow the boat to use as a platform from which he could speak. Og så spurte han, kan du få låne den ene båten, så kunne det være en plattform han kunne tale ifra. So that was a very welcome distraction. Så det var nok en velkommen avveksling. As Peter and the others were fixing their nets and cleaning them and so on, they were able to listen to Jesus. Mens Peter og de holdt på å fikse og rense garnene sine, så kunne de høre på Jesus. So Jesus sat down and he taught the people from the boat. Og så sette Jesus seg ned og underviste folkene ifra båten. And we notice the emphasis from the start of the paragraph. Og vi legger merke til vektleggingen helt ifra begynnelsen av avsnittet. People were crowding around him listening to the word of God. Folk samlet seg rundt han for å lytte til Guds ord. So they're listening to the word of God and Jesus is teaching them. Så de lytter til Guds ord, og Jesus underviser dem. So now you would expect Luke to tell us what Jesus taught. Så nå vil du forvente at Lukas skal fortelle oss hva Jesus underviste. He doesn't say anything Han about sier it. ingenting om det. He just tells us when he'd finished speaking, Men han forteller oss bare at når han var ferdig å snakke, Jesus turned to Simon så snudde Jesus seg til Simon. and said, "Let's go fishing." La oss gå ut og fiske litt. Now this was this was a very sudden and unexpected change. Og dette var en brå og uventet endring. It was fine when Jesus borrowed his boat to preach from, Det var helt greit når at Jesus lånte båten hans til å preike ifra. because Jesus was the expert preacher. For Jesus var eksperten i å preike. And certainly at this point in his life, sermons weren't Peter's thing. Og du er helt sikker på dette tidspunktet i Peters liv, så var ikke preike hans greie. Jesus was the expert. Jesus var eksperten der. But fishing was different. Men fisking, det var noe annet. What did Jesus know about Hva fishing? visste Jesus om fiske? Peter was the expert. Peter var eksperten der. So his instinctive protest here. Så instinktivt så protesterer han. We've worked hard all night. Vi har jobbet hardt hele natten, I haven't caught og anything. har ikke fått noen ting. In other words, there aren't any fish out there. Men jeg tror det er ikke noe fisk der ute.
There is no point going fishing. Det er ikke noe poeng i å gå ut og fiske. Listen, Lord, I'm the expert, you aren't. Hør Herre, jeg er eksperten, du er ikke det. So, can I just gently suggest to you that this is a waste of time? Kan jeg bare forsiktig foreslå for deg at dette er å hive vekk tida? But then he made a decision, Men så bestemte han seg for en ting. which was to have a dramatic influence on the rest of his life. Så skulle få en dramatisk innflytelse på resten av livet hans. He said to Jesus, because you say so, I'll do it. Så han sier til Jesus, på grunn av at du sier det, så skal jeg gjøre det. Now, that's very significant at any time in life. Og det er voldsomt betydningsfullt på et kallet tidspunkt i livet. But remember, Peter is talking here about his daily work. Men husk at Peter snakker her om sitt daglige arbeid. He's not saying to Jesus, because you tell me I should go and witness, I'll do it. Han sier ikke til Jesus på grunn av at du skal fortelle meg at jeg bør gå ut og vitne, så skal jeg gjøre det. Or because you tell me I need to study my Bible more, I'll do it. Eller på grunn av at du sier til meg at jeg bør studere Bibelen, men så skal jeg gjøre det. It is because you're telling me to go fishing. Men det er for at du sier til meg at jeg skal gå ut og fiske. And I'm saying it's a waste of time. Og jeg sier det er bortkastet tid. But because you say so, I'll do it. Men på grunn av at du sier det, så skal jeg gjøre det. Up to this moment in his life, Peter's motive for going fishing was obvious. Ja, inntil dette tidspunktet i livet så var Peters motivasjon for å reise ut og fiske, den var innlysende. His motive for fishing was to catch fish Motivet for å fiske var for å fange fisk. and to sell them and make a profit and support his family. Å selge de og få en fortjeneste og ha penger til familien sin. And there's nothing wrong with that. Men det er ingenting galt med det. What is your motive for work? Hva er ditt motiv for arbeid? Those of you who have paid employment, what's your Dere motive? som er i lønnet arbeid, hva er motivet? Well, of course it's to support your family. Ja, selvsagt er det for å prøve familien. That's a normal, natural thing. Det er jo en normal og helt naturlig ting. Well, what was his motive today? Men hva var motivet hans i dag? Because he didn't think there were any fish. For han trodde ikke det var noe fisk. In other words, he didn't think there was any profit to be made. Han tenkte, med andre ord, her er det ingenting å tjene på det. His motive for doing his daily work today was to please the Lord. Hans motiv for å gjøre sitt daglige arbeid denne dagen, det var for å glede Herren. He did it in obedience to the Lord. Han gjorde det i lydighet til Herren. And of course, the results were literally overwhelming. Og resultatene var selvsagt bokstavelig talt overveldende. First of all, the catch was so large it overwhelmed the boat. For det første så var fangsten så stor at den overveldet båten. And so they had to ask their companions to take out the second boat to help them. Så de måtte få kompanjongene sine til å hente ut den andre båten og hjelpe dem. But there was another result. Men det var et annet resultat. Peter himself was overwhelmed. For Peter selv ble overveldet. He fell down at Jesus' feet Han falt ned ved Jesu føtter and said to him, og sa til han, "Leave me, Lord. jeg går vekk ifra meg, Herre, I'm a sinful man." for jeg er en syndig mann. What an interesting response. For en interessant respons. Have you ever had a response like that in your daily work? Har du noen gang respondert på den måten i ditt daglige arbeid? See, Peter wasn't in church here. For Peter, han var ikke i He kirke. wasn't in a synagogue. Han var ikke i en synagoge. He wasn't on a missions team. Han var ikke på et misjonsteam. He was doing his job. Han gjorde jobben He sin. was fishing. Han fiska. And in the context of his daily work, he had such an experience of Christ that it overwhelmed him. Og i konteksten av hans daglige arbeid så fikk han en sånn opplevelse av Kristus at det overveldet han. Now, I'm not a fisherman, Jeg er ikke noen fisker. but I might have thought that Peter would have been excited. Men jeg kunne tenkt meg at Peter var begeistret. I mean, so many fish. Så mye fisk. Would you not be thinking if you were a businessman, Ville du ikke ha tenkt hvis du var en forretningsmann? if only Jesus came out in my boat every time? Tenk om Jesus kunne vært med meg i båten hver eneste gang. I mean, we would catch so many fish. Vi ville fått så mye fisk.
Just think of the business potential here. Tenk på forretningspotensialet her. We could clean up. Vi kunne renske hele havet. We could have fishing shops all around the Lake of Vi Galilee. kunne ha fiskeforretninger rundt hele Galileasjøen. And just think of the new house I could build for my wife. Tenk på det nye huset jeg kunne bygge til kona mi. That's not how he thinks. Men det er ikke sånn han tenker. You see, the lesson was not teaching him new techniques that were going to make him a better fisherman. For leksa han skulle lære var ikke nye teknikker som kunne gjøre han til en bedre fisker. The lesson was first of all the realization of who Jesus is. Men leksa var først og fremst en forståelse av hvem Jesus var. Jesus gave him very clear instructions. Jesus gir han helt voldsomt klare instruksjoner. The instructions that a fishing master would give. Instruksjoner som en mesterfisker ville gi. Put out into the deeper water. Legge ut på djupt vann. And once you hit the deeper water, then drop your nets. Og når du kommer ut på djupt vann, så slipp ut garnet. And immediately the fish hit the net. Og umiddelbart så traff fisken In garnet huge numbers. i store mengder. How did Jesus know the fish would be there? Hvordan visste Jesus at fisken var der? Peter was an expert fisherman. Peter han var ekspert på fisk. He knew these waters, Han kjente disse but farvannene, he didn't know. men han visste ikke. He had no knowledge or certainty like Jesus had. Han hadde ikke noe kjennskap og visshet som Jesus hadde. What he understood was in fishing you can never be sure. Det som han forstod under fisken var at du kan aldri være sikker. You look at the weather, you look at the tides, the time of the year, the temperature of the water. Du kikker på været, du kikker på tidevannet, du kikker på temperaturen og alt. Of course, these days you have sonar, radar, and all of that. I dag så har du sonar og radar og alt mulig. But how did Jesus know the fish would be there? Men hvordan visste Jesus at fisken kom til å være der? How inadequate Peter must have felt. Hvor utilstrekkelige må Peter ha følt seg? I can remember an incident from my own life many years ago. Jeg kan huske en hendelse i mitt eget liv for mange år siden. We were at a Christian holiday week. Vi var på en kristen leir, And on the Friday night there was a concert. og så var det en konsert på fredag kveld. And I played the piano a little bit. Jeg spilte litt grann piano. So I was persuaded to play the piano. Jeg spiller litt piano, så jeg ble overbevist om at jeg skulle spille piano. So I played a little simple bit of Beethoven Moonlight Sonata, but it was just a simple bit. Så jeg For those of you who spilte know it. den enkle delen av Beethovens måneskinnsonate for dere som kjenner den. And I was very proud of myself. Og jeg var ganske stolt av meg selv. I was only 12 years old and I thought, oh my, I'm such a good pianist. Jeg var bare 12 år gammel, og jeg tenkte, jeg er så fantastisk pianist. So when I was finished, of course, it was somebody else's turn. Og når jeg var ferdig, så var det noen annen sin tur. And he was an older man than me. Ja, han var en eldre mann enn meg. And he sat down at the piano. Og så sette han seg ned med pianoet. He had no music. Han hadde ikke noen noter. And he played Tchaikovsky's Piano Concerto No. 1 from memory Og så perfectly. spilte han Tchaikovskys første klaverkonsert fra hukommelsen. Right. Can you imagine how I felt? Tenker du hvordan jeg følte meg? I thought I was the expert. Jeg trodde at jeg var eksperten. When I heard this Men man, når jeg hørte denne mannen, I didn't want to play the piano anymore. så hadde jeg plutselig lyst til å spille piano. It's that kind of feeling that Peter had. Og det er den slags følelse Peter har. Overwhelmed by the majesty of Jesus. Han er overveldet av Jesu majestet. That here was the Lord of the fish and the Lord of the fishermen. Her var fiskerne sin herre og fiskeren sin herre. Here was the master, here was the creator who controlled the fish. Her var mesteren, her var skaperen som kontrollerte fisken. Just a few minutes before, Peter had been telling Jesus it was a waste of time going fishing. Bare for noen minutter siden så hadde Peter fortalt Jesus at det var bortkastet tid å gå ut og fiske. How embarrassing. Hvor flaut. Finding himself in the presence of the creator. Når han fant ut at han var i skaperens nærvær. Wouldn't you feel inadequate? Vil ikke du føle deg utilstrekkelig? If Jesus turned up in your workplace? Hvis Jesus dukker opp på din arbeidsplass? And whatever it is, your work, he is the creator of the world. Og uansett hva du arbeider med, så er han verdens skaper.
He is the expert engineer Han ekspertingeniøren. and the expert financier Og han ekspert and the økonomen. expert linguist. Og han ekspert på språk. He is the greatest expert in childcare. Han den største eksperten på å ta seg av unger. He is the best teacher in the universe. Han den beste læreren i universet. We would all feel inadequate. Vi vil alle føle oss utilstrekkelige. That was a healthy thing. Dette var en sunn ting. To discover who Jesus was. Å oppdage hvem Jesus var. We can be so arrogant at times, thinking that we are the experts. For vi kan være så arrogante av og til å tenke at vi er ekspertene. And it must have been hugely encouraging to discover that the creator of the universe was prepared to sit in his boat. Og det må ha vært voldsomt oppmuntrende å oppdage at universets skaper hadde lyst til å sitte i båten hans. But there's something else here. Men det er noe annet her. The second thing that overwhelmed Peter was the realization of his own sinfulness. For den andre tingen som overveldet Peter var at han innså sin egen syndighet. For the first time in his life, he had gone fishing without expecting there to be any fish. For første gang i livet sitt så hadde han gått ut for å fiske uten å forvente at det kom til å være noe fisk i det hele tatt. For the first time in his life, he did his daily work simply because the Lord told him. For første gang i livet så gjorde han jobben sin, sitt daglige arbeid kun på grunn av at Herren sa at han skulle gjøre det. Up to this point, he had effectively left God out of his daily work. Opp til dette tidspunktet så hadde han i praksis utelatt Gud fra sitt daglige arbeid. And discovering that was overwhelming. Og dette var overveldende for ham. You see, sometimes we think of sin in terms of specific sins we committed. For ofte så tenker vi på synd i forbindelse med spesifikke synder som vi har begått. And because perhaps we haven't lied or we haven't committed adultery or we've never killed anybody, Og på grunn av at vi ikke har løyet, eller vi har drevet hor, eller drept noen, we think we're okay. We're not perfect, but we're okay. så synes vi er greie. Vi er ikke perfekte, men vi er greie. But Peter discovered sin goes much deeper. Men Peter oppdaget her at synd går mye dypere. Sin is about leaving God out of our life. For synd handler om å utelate Gud ifra livet vårt. And you know, as Christians, we can easily do that. Og som kristne så kan vi lett gjøre det. When was the last time we did our daily work simply to please the Lord? Når var sist gang vi gjorde vårt daglige arbeid ganske enkelt for å glede Herren? Not for the wages, Ikke på grunn av lønna. not even because, well, I enjoy it, Ikke engang på grunn av at jeg synes det er kjekt. but we do it consciously to please Him. Men vi gjør det bevisst for å glede Han. When I discovered this, it was a huge challenge for me as a school teacher. For meg, når jeg oppdaget dette, så ble det en stor utfordring. I realized just how substandard my motivation for daily work was. For jeg hadde oppdaget hvor låg min standard hadde vært for motivasjon. Listen to what Paul says about daily work. Lytt til hva Paulus sier om det daglige arbeidet. Whatever you do, work at it with all your heart, Uansett hva dere gjør, arbeid av hele deres hjerte, as working for the Lord, som for Herren, not for human masters, og ikke for mennesker. since you know that you will receive an inheritance from the Lord. For dere vet at dere skal motta arven fra Herren. It is the Lord Christ you are serving. For det er Herren Kristus dere tjener. Deeply challenging. Det er djupt utfordrende. Peter felt just so inadequate, so sinful. Og Peter følte seg så utilstrekkelig, så syndige. And he heard these wonderful words from Christ. Og så hørte han disse flotte ordene fra Kristus. Don't fear. Ikke frykt. The Lord accepts sinful people. For Herren tar imot syndige folk. Sinful people who realize that they are sinful. Syndige folk som innser at de er syndige. God opposes the proud, Gud står de stolte imot, but gives grace to the humble. men gir nåde til de ydmyke. He loved Peter. Han elsker Peter, And in fact, he had a new job for him. og faktisk hadde han en ny jobb der.
But it was vital that before his job description changed, Men det var livsviktig at før han fikk en ny stillingsbeskrivelse, that he learned who Jesus was, at han lærte hvem Jesus var, and he learned to do his daily work ultimately for him. og lærte å gjøre sitt daglige arbeid til sjuende og sist for ham. Peter needed to learn that his ultimate employer was the Lord Jesus. Peter måtte lære at til sjuende og sist var hans arbeidsgiver Herren So, Jesus. so even though the Lord changed Peter's area of work Så selv om Herren Jesus forandret Peter sitt område der han skulle arbeide på, from catching fish to catching people, fra å fange fisk til å fange mennesker, his employer was still the same. så var arbeidsgiveren den samme. We never leave our employer in the Christian faith. I en kristne true så bytter vi aldri arbeidsgiver. Our master is always Jesus. Vår mester alltid Jesus. And I love what Jesus says to Peter. Og jeg elsker det som Jesus sier til Peter. From now on you will catch people. Fra nå av skal du fange mennesker. He uses the metaphor of fishing. Han bruker metaforen med fiske. I don't think that's accidental. Jeg tror ikke det er tilfeldig. Because he's saying to Peter, the skills that you have learned in your daily work, For han sier til Peter, de tingene du har lært deg i ditt daglige arbeid, I want to use them in a different area. de vil jeg bruke på et annet område. Those skills of patience, Denne her evnen til tålmodighet, of hard work, til å arbeide hardt, of being up all night sometimes, til å være oppe hele natta av og til, of studying the environment, å studere omgivelsene, of understanding the fish å forstå fisken, and the different types of fish, og de forskjellige sortene and the fisk, different way different fish react. og de forskjellige måtene forskjellige fisker reagerer på. Those skills are never wasted. Disse tingene som du har lært deg, de er ikke unyttige. And one of the things that I was taught quite early on in my Christian life Og en av de tingene som jeg ble lært ganske tidlig i mitt kristenliv, is that under God nothing is ever wasted. er at det er under Gud så er ingenting bortkastet noe. When I was a student, I was in France, Når jeg var student, så var jeg i Frankrike, and I was bored, og jeg kjeder meg, as sometimes happens. som av og til skjer. And so I decided that I would learn how to type. Så jeg bestemte meg for å skulle lære meg å skrive på maskin. Nowadays, they teach this in school, keyboard skills, I think they call Av og til, it. nå i dag så lærer de jo på skolen, But when I went to school, they never taught that. men når jeg gikk på skolen så lærte de ikke sånt. But my mother taught typewriting, Men mor mi underviste i skrivemaskin, and she taught bookkeeping and accountancy. og så underviste hun i bokføring og regnskap. And it's a great pity that I never learned bookkeeping and accountancy. Og det er synd at jeg aldri lærte bokføring og regnskap. But my mother sent me a book. Men mor mi sendte meg en bok. It was Pittman's Teach Yourself to Type. Det var Pittman som lærte deg selv å skrive på maskin. So I sat with an old typewriter, Så jeg setter meg ned med en gammel skrivemaskin. not a computer, mind you, a typewriter. Ikke en datamaskin, en skrivemaskin. If you go to the museum in Bergen or Oslo, you may find one somewhere. Hvis du går på museet i Bergen eller Oslo, så kan det hende du finner en eller annen plass. And I sat there for 2 weeks teaching myself to type. Så jeg satt i 2 uker og lærte meg selv å skrive på den. It was monotonous, it was boring. Det var monotont, det var kjedelig. I was actually living in a garage at the time, Jeg bodde i en garasje på det tidspunktet, so it was smelly with the smell of diesel. så det lukta diesel i tillegg. I can still smell it in my head. Jeg kjenner fremdeles lukte i hodet mitt. But I learned to type. Men jeg lærte å skrive, I have used that skill for the rest of my life. og jeg har brukt denne evnen i resten av livet. It's just a simple illustration. Det var en enkel illustrasjon. But learning that skill Men å lære dette meant that when I started to teach the Bible at the age of 19-20, betyr at når jeg begynte å undervise i Bibelen, når jeg var 19-20 år gammel, I was able to type out handouts for the folks I was teaching. så var jeg i stand til å skrive ut ark som jeg kunne dele ut til de som jeg underviste til. And that developed into typing up notes and writing books and different other things. Og det utviklet seg til å skrive opp notater og skrive bøker og forskjellige ting. I learned how to play the guitar. Jeg lærte meg å spille gitar. Now, when I say play the guitar, I knew 6 chords.
Og når jeg sier jeg spiller gitar, så betyr det at jeg kan 6 akkorder. That was it. Det var det. But I used those 6 chords. Men jeg brukte de 6 akkordene. When I started a little kind of youth outreach and discipleship work in my hometown, Og når jeg begynte med et ungdomsarbeid og disippeltreningsopplegg i himbyen min, I was 19. jeg var 19, I had a guitar jeg hadde en gitar and 6 chords og 6 akkorder and a Bible, og en bibel, and I could type. og så kunne jeg skrive på maskin. And I used all those skills best I could to disciple people. Og så brukte jeg alle disse tingene jeg kunne til å disippelgjøre folk. You see, when your motive is to please the Lord, For du ser det at når motivet er å glede Herren, nothing's så wasted. er det ingenting som er bortkastet. Because He's the Lord of daily work. For han er Herren over det daglige arbeidet. Don't despise your daily work. Ikke forakta ditt daglige arbeid. Rather, seek first God's kingdom. That is God's rule in your daily work. Men søk først Guds rike, det vil si Guds herredømme i ditt daglige arbeid. Let's learn to do our daily work, whatever it is, to please the Lord. La oss lære å gjøre vårt daglige arbeid, uansett hva det er for noe, for å glede Herren. Of course, I'm retired now. Det skjønner at jeg er pensjonist nå. I'm not sure exactly what being retired means. Jeg vet ikke helt hva det å være pensjonist betyr. I'm retired, but I'm working. Jeg er pensjonist, men jeg arbeider. That's your fault. It's a challenge for me as a retired person. Og det er en utfordring for meg som en pensjonist. Because I get a little pension from the government. For jeg får litt grann pensjon fra myndighetene. It's very kind of the government. Det er ganske snilt av myndighetene. Very nice to me. De var gode imot meg. And it would be very easy for me to say, oh, I'm not working anymore. Altså, det vil være så lett for meg å si, jeg I can arbeider just ikke do lenger. what I Da like. kan jeg gjøre akkurat det jeg vil. But that's not the way it is. Men det er ikke sånn det funker. Because the Lord is the master of my life. For Herren er mesteren over mitt liv. I'm still here. Jeg er fremdeles her. I didn't think I was going to be here Jeg trodde ikke jeg kom til å være her. because of the surgeries and the illness that I have. På grunn av operasjonene og sykdommen jeg har. But I'm still here. Men jeg er fremdeles her. And while I'm still here, I want to please the Lord. Og mens jeg fremdeles er her, så vil jeg glede Herren. I want to please the Lord in the way I look after my grandchildren. Jeg vil glede Herren med måten jeg tar meg av barnebarna mine på. I'm going home tomorrow. Jeg reiser hjem i morgen. And when I go home, we're going on a family holiday Og når jeg reiser hjem, så skal vi reise på en familieferie. with 7 grandchildren. 7 barnebarn. How exciting is that? Flott, er det ikke det? The eldest is 8 years old. Den eldste er 8 år gammel. The youngest is 6 months. Yngste er 6 måneder. He was born on Christmas Day Han ble født på første juledag. at home on the bathroom floor. Hjemme på baderomsgulvet. Very exciting Christmas we had. Det var en spennende julefeiring. And they're all coming together for a holiday. Og de samles hele gjengen for å reise på ferie. This is part of my work. I don't get paid for it. Det er en del av arbeidet mitt. Jeg blir ikke betalt. But it's seeking to please the Lord at whatever stage we are. Men det handler om å søke og glede Herren uansett hva stadie vi Because He er på. never ceases to be our master. For han slutter aldri å være vår Herre. It's probably coffee time, isn't Det it? er sannsynligvis kaffetid. Really, it is it? 8 minutes past 11. We should stop. Det er jo stoppet. We stop here, okay? And we have a little break, and we'll continue the story after the break. Samles igjen klokka halv da. Eller? Nei. 10 på halv. Nei, Good man. Just tell everyone. Next time you see me, that's really bad. See what happened? Oh, he's so Am I having a good coffee? I would love some. Yeah, do you want to save or do you want to... Ja. I still need the cup because it fits into the... Ja, inte den andra. Yeah. Bring it to me.
Jeg var ute en liten tur. Dine må ikke trøye. Dette er mannens datamaskin, den må ikke skrive. Really, it's not my day-to-day eating. I was grinding your coffee. I just finished grinding 20 grams of coffee, and then the bottle fell off the hand grinder all over my room. I should just stay late today.
Oh, it is, yes. The Q&A that was just well, I'll say that.
So we finished. Oh, I should switch this on. So should Not me this time. Not you this time. No. It's me. You all right? Good. We finished thinking about what Peter was learning from his experience with Christ. Vi avslutter med å tenke over hva Peter lærte av sin opplevelse med Kristus. This first story had to do with exposing Peter's sinfulness. Og den første fortellingen hadde med å avsløre Peters syndfullhet. That's the first topic. Og det var det første temaet. And of course, that's a challenge for all of us. Og selvsagt er det en utfordring for oss alle. We will not understand how much we need the gospel until we understand how sinful we are. Vi kommer ikke til å forstå hvor mye vi trenger evangeliet før vi forstår hvor syndige vi er. So it was kind of Christ to expose this in Peter. Så det var en god ting av Jesus å avsløre dette til Peter. So the first story is to do with exposing sin. Så den første fortellingen har med å avsløre synd å gjøre. But in the second story, this is a story about a leper. Så den andre fortellingen er en fortelling om en spedalske. And the leper doesn't need any such exposure. Og denne spedalske, han trenger ikke bli avslørt. He was full of leprosy. Han var full av spedalskhet. So let's read about what happens here. Så la oss lese om hva som skjedde her. This is Luke chapter 5, verses 12 to verse 9 to verse 16. Det er Lukas 5, vers 12-16. Og det skjedde mens han var i en av byene. Så da var det en mann der som var full av spedalskhet. Da han fikk se Jesus, falt han ned på sitt ansikt, ba ham og sa, «Herre, om du vil, kan du rense meg?» Han rakte ut hånden, rørte ved ham og sa, «Jeg vil, bli ren.» Og straks forlot spedalskheten ham. Og han bød ham at han ikke skulle si det til noen, men gå og vis deg for presten, og bær frem renselsesofferet, slik Moses har påbudt til vitnesbyrd for dem. Men ordet om ham kom bare enda mer ut, og mye folk kom for å høre og for å bli helbredet for sine sykdommer. Men han dro seg tilbake til øde steder og var der i bønn. So Luke is very clear in his description. Så Lukas er også tydelig i sin beskrivelse. This man was full of leprosy. Denne her mannen var full av spedalskhet. So he didn't need to be told he was a leper. Han trengte ikke bli fortalt at han var spedalsk. That had happened a long time Det hadde before. skjedd for lenge siden. If someone thought that they were developing leprosy, Hvis noen tenkte at de var i ferd med å utvikle spedalskhet, the way it was dealt with in that culture så var måten det ble håndtert på i den kulturen, was that they had to go and show themselves to the priests. var at de måtte gå og vise seg selv for prestene. And it was the priest's job to declare whether a person had the disease or not. Og det var prestens jobb å bestemme om personen hadde spedalskhet eller ikke. So in that sense, every priest received a certain amount of basic medical training. Og i den forstand så mottok enhver prest en litt grann grunnleggende medisinsk utdanning. Training in diagnosis. Utdanning i å stille diagnoser. So the priests were expert in diagnosing what the problem was. Så prestene var eksperter på å diagnostisere hva som var problemet. Of course, the priest couldn't solve the problem. Men presten kunne selvsagt ikke løse problemet. There is, as we all know, a difference between diagnosis and cure. Og det er, som alle vet, en stor forskjell på diagnose og helbredelse. But that's not to criticize the diagnosis. Men det er ikke for å kritisere diagnosen. That is an important step. Det er et viktig trinn. And when a person was diagnosed as having leprosy, Og når en person var blitt diagnostisert med spedalskhet, then the priest was forced to ensure that that person didn't come into contact with anyone else. så ble presten tvungen til å sørge for at denne personen ikke kom i kontakt med noen andre. So the person was forced to call out unclean, unclean if anybody came close. Så denne personen ble tvungen til å rope ut urein, urein, men hvis noen nærmer seg ham. Wasn't allowed to come into the temple. Han ble ikke tillatt å komme inn i tempelet, And had to stay away from normal social contact. og han måtte helle seg vekke fra normale sosiale kontakt.
Obviously, the person could have contact with other people who had the same disease, Det er jo sånn at han kunne ha kontakt med andre folk som hadde samme sykdommen, but wasn't allowed contact with people who didn't, men han var ikke tillatt å ha kontakt med folk som ikke hadde det, because the disease was contagious. for at sykdommen var smittsomme. Now, it is difficult, the experts tell me, to decide what exactly biblical leprosy was. Men det er vanskelig, det forteller ekspertene meg, å finne ut hva bibelske spedalskhet egentlig var. It may well have been a group of related diseases, Det kan godt ha vært en gruppe med relaterte sykdommer, but whatever it was regarded as making a person physically contaminated. men uansett hva det var, så ble det gjorde det i hvert fall at en person ble regnet som fysisk forurenset. But also ceremonially contaminated. Men han var også seremonielt sett forurenset, ureine. And for that reason, the priests were involved. Og av den grunn så var prestene involverte. And if a leper was ever healed, Og hvis en spedalske noen gang ble helbredet, he or she would have to go to the priests again, så måtte han eller hun gå til prestene igjen. and the priests would have to certify them as clean. Og så måtte prestene sertifisere de som rene. And if the person was declared clean, Og hvis personen ble erklært rene, then there were certain religious ceremonies they had to go through, så var det visse religiøse seremonier de måtte gå gjennom. and sacrifices that they had to offer. Og offer som de måtte offre. And of course, while this sounds really difficult and almost cruel to our ears, Og selv om dette virker som vanskelig, mest ondskapsfullt i våre øyne, this was necessary for the health and the protection of the nation. så var det nødvendig for nasjonens helse og beskyttelse. Now, as you probably know, the Bible often uses physical illness as an illustration of sin. Som du sannsynligvis vet, så bruker Bibelen ofte fysiske sykdom som en illustrasjon på synd. For example, in the New Testament, For eksempel i Det nye testamentet, we'll find blindness is used as an illustration. så vil vi se at blindhet blir brukt som en illustrasjon. The Lord Jesus uses it, in fact. Herren Jesus bruker det selv. We'll find paralysis is used in Hebrews as an illustration of sin. Og i Hebreerbrevet så blir lammelse brukt som en illustrasjon på synd. And Paul and Timothy uses gangrene, in fact, as an illustration of sin. Paulus og Timotheus bruker skjørbuk som en illustrasjon på synd. And the Old Testament on occasions links leprosy with sin also. Og spedalskhet blir knyttet til synd. And it's easy to see why. Og det er lett å se hvorfor. Because the physical impact of the disease For den fysiske virkningen av sykdommen parallels the spiritual impact of sin. har en parallell i den åndelige virkningen av synd. If we think, for example, of blindness, For eksempel hvis vi tenker på blindhet, the inability to see, mangel på evne til å se, that becomes an easy metaphor for spiritual det blindness. blir en lett metafor for åndelige blindhet. And as I said, Jesus himself uses that illustration. Og som vi sier, så bruker Jesus selv denne illustrasjonen. So the Bible's basic position is that all of us are morally and spiritually unclean before God. Så illustrasjonen er at alle av oss er moralsk og åndelig ureine framfor Gud. So what happens in this little story? Så hva skjer i denne lille fortellingen? The leper sees Jesus, Den spedalske ser Jesus, and he falls with his face on the og ground, så detter han med ansiktet på jorda. and he says, Lord, if you are willing, you can make me clean. Og så sier han, Herre, hvis du er villig, så kan du gjøre meg reine. And we notice the exact term he uses. Og så legger vi merke til det eksakte begrepet han bruker. He doesn't say, Lord, if you are able, you can make me clean. Han sier ikke, Herre, hvis du kan, så gjør meg reine. But if you are willing, you can make me Men han clean. sier, hvis du er villig, så kan du gjøre meg reine. He believed that the Lord could cleanse him. Han trodde at Herren kunne rense. He knew that Jesus was different from the others. Han visste at Jesus var forskjellig fra de andre. But did he want to? Men ville han? Det var spørsmålet. Would he be willing to heal him? Var han villig til å helbrede ham? And the remarkable thing is that
Jesus not only healed him, Og den bemerkelsesverdige tingen at Jesus ikke bare helbreder ham, but he touched him. men han tok på ham. A man who hadn't been touched in years. Det var en mann som ikke hadde blitt tatt på årevis. And now the Son of God reaches out and touches him. Og så strekker nå Guds sønn seg ut og tar på ham. There's no criticism here, of course, of the Jewish system, Det er ikke noe kritikk her, selvsagt, av det jødiske systemet. because they were forbidden from touching a leper. For de hadde fått forbud mot å ta på en spedalske. So the point here is not to criticize the society for their cruelty and their lack of compassion, Så poenget her er ikke å kritisere samfunnet for deres ondskap og deres mangel på medlidenhet. the point is again to show that Jesus is different. Men poenget er igjen å vise at Jesus er annerledes. Jesus is of a totally different category, Han er i en helt annen kategori. even to the Jewish priests. Og er i en helt annen kategori enn de jødiske prestene. And it's interesting that Jesus immediately sends the man to show himself to the priests Og det er interessant at Jesus sender umiddelbart denne mannen for å vise seg selv for as a prestene. witness to them. Som et vitnesbyrd for dem. Not only that he was now clean, Ikke bare om at han nå var ren, but as a witness that someone greater than their system had come. men et vitnesbyrd om at det var kommet noen som var større enn deres system. The priests were able to declare somebody unclean, Prestene hadde evne til å erklære noen for ureine, but they couldn't solve the men de problem. kunne ikke løse problemet. They couldn't cleanse them. De kunne ikke rense dem. There was nothing wrong with their role. Det var ingenting gale med rollen deres. Jesus wasn't saying to them, "You're all cruel and hard-hearted." Jesus sier til dere alle ondskapsfulle, harde hjerter. And he certainly wasn't saying it's terrible to call a person unclean. There's no such thing as Han uncleanness. sier ikke, ja, helt sikkert ikke at det er forferdelig å kalle noen ureine. Det er ingenting som heter urenhet. Of course their uncleanness is a reality. Selvsagt er urenheten deres en realitet. And spiritual uncleanness is a reality. Og åndelig urenhet er en realitet. We do no favors to people to pretend that they're not sinful. Men vi gjør ikke folk en tjeneste med å late som de ikke er syndige. Our spiritual uncleanness is real. Vår åndelige urenhet er virkelige. But this story is about Christ's compassion and power because he can make us clean. Men denne fortellingen handler om Jesu barmhjertighet og makt på grunn av at han kan gjøre oss rene. Sometimes the way people in my country talk about Jesus Noen ganger så er det så, i hvert fall i mitt land, når folk snakker om Jesus, makes it seem that he doesn't care about sin, så får det til å virke sånn at Jesus ikke bryr seg om synd. that he doesn't care about spiritual uncleanness, Han bryr seg ikke om åndelig urenhet. that Christ has compassion for everybody, At han har medlidenhet med alle, and that Jesus would never call anybody unclean or sinful. og at Jesus ville aldri kalt noen ureine eller syndige. Part of that is true and part of it is false. Dette er delvis sant og delvis feil. And that's what makes it so difficult to deal with. Og det gjør det så vanskelig å håndtere. The part that's true is that Jesus has love and compassion for everyone. Og den delen som er sann, er at Jesus har kjærlighet og medlidenhet med alle. But Christ takes sin very Men seriously. Kristus tar synd på ytterst alvor. But he offers what the law and the priests and the religious system cannot offer. Men han tilbyr det som prestene og loven og det religiøse systemet aldri kunne tilby. He offers cleansing, Han tilbyr renselse. and not just physical cleansing in terms of the leper's disease, Og ikke bare fysisk renselse i forbindelse med den spedalske sin sykdom, but cleansing at the level of forgiveness. men renselse på det nivået som har med tilgivelse å gjøre. So it's interesting to me that these stories follow each other. Så det er interessant for meg at disse to historiene følger hverandre. The first incident is about exposing Peter's Den sinfulness. første hendelsen handler om å avsløre Peters syndighet. The second incident is not about exposing it. Den andre handler ikke om å avsløre det. The leper was full of leprosy, For den spedalske var full av spedalskhet. but it was about dealing with the problem. Men det handler om å gjøre noe med problemet. And then we come to the third story. Og så kommer vi til den tredje So fortellingen. let's read it.
Så la oss lese den. This is from verse 17 down to verse 26. Det er fra vers 17 til 26. En av dagene mens han lærte, satte noen fariseere og skriftlærde der. De var kommet fra hver by i Galilea og Judea og Jerusalem. Og Herrens kraft var hos ham til å helbrede. Se, da kom det noen menn bærende med en mann på en seng. Han var lam. De prøvde å bære ham inn og legge ham ned foran ham. Men de fant ingen vei til å få båret ham inn på grunn av folkemengden. Da steg de opp på taket, og mellom taksteinene fyrte de ham ned på sengen midt foran Jesus. Men da han så deres tro, sa han, «Menneske, dine synder er deg forlatt.» Da begynte de skriftlærde fariseerne å tenke og si, «Ja, men denne som taler spottord, hvem kan forlate synder uten Gud alene?» Men Jesus kjente tankene deres, og han svarte og sa til dem, «Hva er det dere tenker i deres hjerter? Hva er lettest å si, dine synder er deg forlatt, eller å si, stå opp og gå? Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å forlate synder, så talte han til den lamme og sa, «Jeg sier deg, stå opp, ta sengen din og gå hjem til ditt hus.» Og straks sto han opp for øynene på dem, og han tok opp det han lå på og gikk hjem til sitt hus mens han priste Gud. Da ble alle grepet av undring, og de priste Gud. De ble fullt av frykt og sa, «I dag har vi sett utrolige ting.» Matthew and Mark also record this incident. Matteus og Markus de har også skrevet ned denne hendelsen. But Luke is the only one who tells us that there were doctors of the law sitting by. Men Lukas er den eneste som forteller oss at det er skriftlærde var til stede her. And there are quite a few of them. Og det var ganske mange av dem. They had come from every village of Galilee, from Judea and Jerusalem. De hadde kommet fra hver by i Galilea og Judea og Jerusalem. And the term that Luke uses, the doctors of the law, Og det begrepet som Lukas bruker, det er skriftlærde, occurs only twice elsewhere in the New Testament. eller doktorene av lovdoktorene, det ble brukt 2 ganger ellers i Det nye testamentet. So Luke wants to underline the fact Så Lukas vil understreke det faktumet, that on this particular occasion, at med denne spesielle anledningen, there were a number of the official teachers and experts in the Old Testament present. så var det en rekke med av de offisielle ekspertene på å undervise Det gamle testamentet til stede. And with that background, we get into the story. Og med denne bakgrunnen så kommer vi inn i fortellingen. And it is many people's favorite story from the Gospel. Og det er mange sin favorittfortelling fra evangeliet. Because of the sheer drama of it. På grunn av drama i det. These men coming with a paralyzed man. Noen av disse mennene som kommer med en lamme mann. And they try to get into the house, but there's too many people, so they can't get near. Og de prøver å komme inn i huset, men det er så mye folk der, de klarer ikke å komme inn i nærheten. So they go up onto the roof. Så de klatrer på taket, And they pull the tiles off. og tar taksteinene vekk, And they lower the man down in front of og Jesus. så senker de mannen ned fremfor Jesus. So that would have been an exciting moment. Så det må ha vært et spennende øyeblikk å være til stede. A wonderful way to get attention. Og det er en fantastisk måte å få oppmerksomheten på. So all eyes are focused. Så alle øyne er fokuserte. And Luke doesn't tell us anything else that Jesus said on this occasion, what he was teaching. Lukas sier ingenting mer om hva Jesus underviste om i den anledningen. All eyes are focused on this figure that's descending from the roof. Alle øynene er festet på denne her skikkelsen som er på stigen ned fra taket. And Luke tells us that when Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." Og Lukas forteller oss at når Jesus så deres tro, så sa han, «Venn, dine synder er deg forlatt.» So it was very clear the Lord knows our hearts much better than we do. Så det er helt tydelig at Jesus kjenner hjertene våre mye bedre enn vi gjør. It's very difficult for us sometimes to judge whether a person has genuine faith or not. Det er bare så vanskelig for oss å avgjøre av og til om en person har ekte tro eller ikke. But Jesus could not only see their actions, he could see their motives. Men Jesus kunne ikke bare se handlingene deres, han kunne også se motivene deres. So he saw the faith of these men. Så han så troen til disse mennene. And he responded. Og så svarte han på det. And he shocked everybody in the room. Og så sjokkerte han alle i rommet. Because what they were expecting him to say was, For det de forventet at han skulle si var, "You are healed,
pick up your bed and walk. Du helbreder, ta opp sengen din og gå. But that's not what Jesus says. Men det er ikke det Jesus sier. Friend, your sins are forgiven. Venn, dine synder er forlatt. In other words, that Jesus personally released this man from the guilt of his sin. Med andre ord så slepte Jesus personlig denne mannen fri ifra syndeskylda hans. Now this sent shockwaves around the room, Og dette sendte sjokkbølger gjennom rommet, and especially amongst the doctors of the og law. spesielt iblant de lovlærde. They were the theological experts. For de var de teologiske ekspertene. And they saw immediately the implications of what Jesus Og was de saying. så umiddelbart hva det betydde det som Jesus sa. Jesus wasn't simply saying, we know that God is a forgiving God. Jesus sa ikke engang sånn at vi vet alle at Gud er en tilgivende Gud. And with God, he delights to forgive. Og Gud, han elsker å tilgi. The Old Testament taught that. Det gamle testamentet lærte dette. But that's not what Jesus was saying. Men det er ikke det Jesus sier. He was saying Det som han sa, that he personally had the authority to pronounce forgiveness in his own name. var at han personlig kunne utrope tilgivelse i sitt eget navn. Your sins are forgiven. Dine synder er deg forlatt. With total authority. Med fullstendig autoritet. Now that's something that the experts in the law simply couldn't do. Og det er noe som ekspertene i loven ikke kunne gjøre ganske. And they wouldn't dream of doing. Og de ville ikke drømt om å gjøre det engang. They could tell people that God would forgive them, De kunne fortelle folk at Gud ville tilgi dem. and they could explain to them all the sacrificial system that they had at the temple, Og de kunne forklart for dem hele offersystemet som de hadde med tempelet. but they could not pronounce forgiveness in their own name and authority. Men de kunne ikke uttale tilgivelse, erklære tilgivelse i sitt eget navn og på sin egen autoritet. So understandably, Så forståelig nok, they were thinking, this is så blasphemy. tenkte de dette er blasfemi. Who is this guy? He's speaking blasphemy. Hvem er denne her som taler spottord? So the issue then is the identity of the person. Så det handler om er, hvem er denne personen egentlig? There's no question that they were right. Og det er ikke noe spørsmål om at de hadde rett. Jesus doesn't disagree with them. Jesus er ikke uenig med dem. It depends on who he was. Men det er avhengig av hvem var han egentlig. Because no one can pronounce this kind of forgiveness except God himself. For ingen kan tilgi synder på den måten uten Gud alene. And the theologians are right. Og teologene hadde rett. But Jesus was God. Men Jesus var Gud. And that was the challenge to them. Og det var utfordringen for dem. Jesus didn't tell them, gentlemen, you've misunderstood. Jesus sier ikke til dem, mine herrer, dere har misforstått. And I'm just saying what you kind men have been saying for many years. Og jeg sier bare det samme som dere har sagt i mange år. No, quite the opposite. Nei, stikk motsatt. He demonstrated by healing the paralyzed man Han demonstrerte med å helbrede den lamme that he, as the Son of Man, at han som menneskesønnen had authority on earth. hadde makt på jorda. Notice the phrase. Legg merke til uttrykket. In other words, we don't have to wait for the final judgment. Med andre ord må ikke vente på den endelige dommen. The Son of Man has authority on earth, Menneskesønnen har makt på jorden, within space and time, innenfor tid og rom, to pronounce forgiveness. til å erklære tilgivelse. Now this was new. Og dette var nytt. This was a shock. Og dette var et sjokk. It's exciting, of course. Jeg ble begeistret av å lese dette. This is an announcement of forgiveness. Dette er en erklæring av tilgivelse. Forgiveness through Christ. Tilgivelse gjennom Kristus. Forgiveness that we can know in this life. Tilgivelse som vi kan vite at vi har allerede her i dette livet. That we can be sure of Som vi kan være sikre på, without having to wait to the final judgment. uten å måtte vente på den endelige dommen. It's remarkable. Og det er bemerkelsesverdig. Judaism, of course, had known and enjoyed forgiveness. Judaismen kjente selvsagt til og gleda seg over tilgivelse. But as Hebrews explained, it was a forgiveness
that left the conscience Men uncleansed. som Hebreerbrevet forklarer, så var det en tilgivelse som etterlot hjertet urensa. While people knew that with God there is forgiveness, Selv om folk visste at det var tilgivelse hos Gud, they never had a sense that sin was finally dealt så with. hadde de aldri en opplevelse av at synd var endelig gjort et oppgjør med. You would bring your sacrifice, Du ville frambringe offeret you ditt, would offer your sacrifice. offre det, On the basis of that substitutionary offering, you could know forgiveness, og på grunn av dette stedfortredende offeret, så kunne du få en opplevelse av tilgivelse. but what about next week? Men hva med neste uke? And the week Og after? uka etterpå? What about all the other sins? Hva med de andre syndene? Indeed, they had this Day of Atonement once a year, Og de hadde denne her forsoningsdagen en gang i året, where a sacrifice was made for the ignorances of the people. så det ble offret et offer på grunn av uvitenheten til folket. Because some of our sins are obvious and we know them, For noen av våre synder er innlysende, vi vet om dem. but we sin as naturally as we breathe. Men vi synder like naturlig som vi puster. We are sinful, as Peter said. Vi er syndige, som Peter sa. A lot of the things that we think are okay are sinful in some area. Mange av de tingene som vi syns er ok, de er syndige på et eller annet område. So God instituted this annual sacrifices that would deal with the sins that they didn't know about. Og så Gud instituerte disse årlige ofrene som skulle ta seg av de syndene de ikke visste om. But it was every year, Men det var hvert år, and they could never be sure. og de kunne aldri være sikre. This is different. Dette er noe annet. This is a pronouncement of forgiveness. Dette er en erklæring om tilgivelse, This is what has come through Christ. og det er det som kommer gjennom Kristus. How do we know? Hvordan vet vi? How do we know that Jesus has authority on earth to forgive sins like this? Hvordan vet vi at Jesus har autoritet på jorda til å tilgi synder på denne måten? Well, Christ proceeded to do a miracle, Jesus fortsetter med å utføre et mirakel. and he healed the paralyzed man. Han helbreder den lamme mannen. He released him, Han befridde han. and it's a fantastic illustration, really, isn't it? Og det er en fantastisk illustrasjon. The release of forgiveness, Den befrielsen som tilgivelsen gir. setting a person free from the paralysis of guilt. Det å sette en person fri fra den lammelsen som skyld gjør det. And we read about the man Når vi leser om mannen, that he took up what he had been lying on, at han tok opp det han hadde ligget på, and he went home praising God. og så gikk han hjem og priste Gud. The original language uses the idea of walking. Og på grunnspråket så ble det brukt en tanke om å gå. And that's a standard metaphor in Hebrew for how a person lives and behaves. Og det er en standardmetafor på hebraisk for hvordan et menneske lever og oppfører seg. So here is a person who's forgiven, Så her er det en person som er blitt tilgitt, who's released from his som paralysis, er slept befridd fra sin lammelse, and is now walking to the glory of og God. nå vandrer han til Guds ære. It's one of the reasons I love this story, Og det er en av grunnene til at jeg elsker denne fortellingen. because to me it's an illustration of what the Lord has done in my life. For meg så er det en illustrasjon av hva Herren har gjort i mitt liv. In fact, when I put all of these stories together, Faktisk når vi setter alle disse historiene i sammen. you all right? Yeah. The story of Peter, Historien om Peter, the leper, den spedalske and the paralyzed og man. den lamme mannen. And I stand back from it Og så trekker jeg meg litt tilbake. and consider what is God teaching through these. Og så ser jeg på hva lærer egentlig Gud oss gjennom disse tingene. The exposure of sinfulness. At synden blir avslørt. And my mind goes to the early chapters of Romans. Og da går tankene mine til det første kapitlet i Romerbrevet. That the wrath of God is revealed against all sinfulness. At Guds vrede blir åpenbart over all synd og urettferdighet. And those early chapters of Romans that expose sin Og disse tidlige kapitlene i Romerbrevet som avslører synd,
And as Paul outlines different groups of people, Og så når Paulus tar for seg forskjellige grupper av mennesker, and how sin is revealed to them, og hvor synden blir åpenbart i how dem, sin is exposed. synden blir avslørt. When we start, for example, to excuse ourselves or to accuse other people, Når vi for eksempel begynner å unnskylde oss selv eller anklage andre mennesker, it shows that we have a basic moral awareness. så viser det at vi har en grunnleggende moralsk standard. Even if we don't know God's law, Til og med hvis vi ikke kjenner til Guds lov, we find God's laws written inside us. He's designed us that way. så finner vi likevel at Guds lov er skrevet inni oss. Han har designet oss på den måten. One of the first things that my eldest daughter learned to say En av de første tingene som min eldste datter lærte å si, was, "It's not fair." var det er ikke rettferdig. Any of your kids Det say er the noen personer same? som har sagt det. It's not Det fair. er urettferdig. Where does this come from? Hvor kommer det fra? This is something that God has actually planted inside Det us. er noe som Gud faktisk har plantet inni We're oss. designed that Vi er way. designet på den måten. And we become aware of things that are wrong and things that aren't fair. We have a sense of justice. Vi blir klar over at noe er ikke rett, at noe ikke er rettferdig, men vi har en rettferdighetssans. And then, of course, when God's law gets to work and we get to understand what God says, it gets worse. Og når Guds lov kommer inn i bildet, og vi forstår mer av det, så blir det enda verre. And as Paul puts it, the law came in that every mouth would be stopped. Og så Paulus sier det, så kom loven inn for at hver munn skulle bli And the lukket. whole world come under condemnation because all have sinned. Og hele verden skulle komme under fordømmelse for alle synder. And we're all guilty. Vi er alle skyldige. The exposure of sin. Avsløringen av synd. But God doesn't simply leave us there. Men Gud lar oss ikke bare der. He has a solution to Han it. har en løsning på det. He has set forth his Son as the propitiation for our sin. For han har fremstilt sin sønn som et soner for våre synder. And Nådens Paul ord. details this in Romans chapter 3. Og Paulus legger ut detaljene av dette i Romerbrev 3. Forgiveness. Tilgivelse. Chapter 4, Paul reminds us of just the celebration of forgiveness. I kapittel 4 altså minner Paulus oss på det med en feiring av tilgivelse. How blessed is the person whose sins are forgiven. Hvor velsignet og salig er den mann som har fått sine synder tilgitt. So not just exposing sin, Så ikke bare en avsløring av synd, but cleansing it. men en renselse ifra det. That feeling that the leper must have had. Den er følelsen som den spedalske må ha hatt. To feel the divine touch on his body. Å føle en guddommelig berøring av kroppen hans. And to realize that the Lord was prepared to touch him and cleanse him. Og innse at Herren var beredt til å ta på han og helbrede han og rense han. And spiritual uncleanness is far worse than physical uncleanness. Og åndelig urenhet er mye verre enn fysisk urenhet. And to realize that the Son of God is prepared to put his finger into our lives and forgive us. Og forstå at Guds sønn er klar til å sette fingeren inn i vårt liv It's just magnificent. og rense oss. Det er bare strålende. And we need to learn to celebrate it. Og vi må lære å feire det. How blessed is the person whose sins are forgiven. Hvor velsignet er ikke den mannen som har fått sine synder tilgitt. But it's not just that, is it? Men det er ikke bare det, er det? What is the result of this forgiveness? Hva er resultatet av denne tilgivelsen? It's release. Det er befrielse. It's the paralyzed man released Det er den lamme mannen som blir befridd. to get up and walk in newness of life. Så står opp og vandrer i et nytt liv. That whole argument of Romans chapter 6. Hele argumentasjonen i Romerbrevet 6. Set free from the chains that bind us, Sett fri fra de lenkene som binder oss. so that we can get up and walk and live to the glory of Så God. vi kan reises opp og gå og vandre til ære for Gud. Of course, Luke was the travel companion frequently of the Apostle Paul. Selvsagt så var Lukas ofte en reisefølge, i Paulus' reisefølge. And Luke had often heard Paul explain the gospel Og Lukas hadde ofte hørt Paulus forklare evangeliet. and teach the content of what we read in Romans. Og undervise innholdet av det som vi leser i Romerbrevet. I just wonder, did he have all this in mind as he put the stories Og together? jeg undrer om han hadde alt dette i bakhodet når han setter sammen disse fortellingene. I wonder when they were traveling, did he ever say to Paul, Jeg lurer av og til på når de reiste sammen, sa han noen gang til Paulus,
Paul, I have a great illustration for you. Jeg har en fantastisk illustrasjon til deg. You're talking to people about exposing sin. Du snakker til folk om å avsløre synd. Let me tell you about what Jesus did with Peter. La meg fortelle deg om hva Jesus gjorde med Peter. Let me tell you about the leper and how Christ dealt with him. La meg fortelle deg om den spedalske. Let me tell you about the paralyzed man and how Jesus dealt with him. La meg fortelle deg om den lamma mannen og hvordan Kristus tok seg av ham. I can't prove it, of course, Jeg kan ikke bevise det selvsagt, but I like to think about it. men jeg liker å tenke sånn. Luke has been very deliberate in selecting these events For Lukas har nøye valgt ut disse hendelsene, that fit into his theme. som passer inn i temaet hans. How does the Son of God deal with sin and sinners? Hvordan tar Guds sønn seg av synd og syndere? Well, as John puts it, Det er jo sånn Johannes uttrykker det. he didn't come into the world to condemn the world, Han kom ikke inn i verden for å fordømme verden, but that the world through him might be saved. men for at verden skulle bli frelst ved ham. And these are three stories that illustrate what that involves. Og dette er 3 fortellinger som illustrerer hva det betyr. And they finish with a fantastic story. Og så slutter det med en fantastisk fortelling. Let's read verses 27 to verse 32. La oss lese vers 27 til 32. Deretter gikk han ut, og han så en toller som heter Levi sitte på tollboden. Han sa til ham, følg meg. Og han forlot alt og sto opp og fulgte ham. Levi gjorde så et stort gjestebud for ham hjemme i sitt hus. Og det var en stor mengde tollere og andre som lå til bords med det. Fariseerne og deres skriftlærde knurret da mot disiplene hans og sa, hvorfor eter og drikker dere sammen med tollere og syndere? Men Jesus svarte og sa til dem, det er ikke de friske som trenger lege, men de som har vondt. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. So the experts are still here, Så ekspertene er fremdeles til stede, the Pharisees and the teachers of the law. fariseerne og de skriftlærde, And they're once again criticizing and opposing Jesus. og igjen så kritiserer de og står imot Jesus. But it's interesting to see why they're criticizing him. Men det er interessant å se hvorfor de egentlig kritiserer. Jesus went out and saw a tax collector. Jesus gikk ut og så en toller, And you probably know that tax collectors weren't everybody's favorite person. og dere vet sannsynligvis at tollere ikke var folk sine favorittpersoner. They still aren't. Og de er fremdeles ikke det. I got an email yesterday Jeg fikk en e-mail i går from an accountant fra en regnskapsfører to tell me how much I owe in tax. som fortalte meg hvor mye jeg skylder i skatt. Wasn't very happy. Jeg ble ikke så glad. So those of you who have that noble task of So- working with taxation, Så dere som har den edle oppgaven med arbeidet med skattlegging, I understand how easy it is for you to be criticized. så forstår jeg hvor lett det er for dere å bli kritiserte. But unfortunately, tax collecting wasn't properly regulated in the first Men century. uheldigvis så var det sånn at skattlegging ikke var spesielt godt regulert i det første århundret. And tax collectors were notoriously corrupt. Og tollere eller skatteoppkrevere var notorisk korrupte. And so for Jesus to say to a tax collector, follow me, that was appalling. Så for at det for Jesus å si til en toller at følg meg, det var helt forskrekkelig. But look at what happens. Men det er noe som skjer. Levi leaves everything and follows him. Levi forlater alt og følger han. Again, what a wonderful illustration of what's involved. Igjen for en herlig illustrasjon av hva som er involvert. Clearly, the Lord spoke into his life at just the right moment. Det er helt tydelig at Herren talte inn i livet hans akkurat i rette øyeblikk. And Levi found someone he could believe in, someone he could follow. Og Levi han finner en han kan tro på, en han kan følge. And he was prepared to leave all that corruption behind Og han var klar for å legge alt den korrupsjonen bak seg to follow Jesus. og følge Jesus. But notice what he does next. Men legg merke til hva neste han gjør. He has a dinner in his house. Han inviterer til et middagsselskap i huset sitt. And he invites his tax collector friends Og så inviterer han sine tollervenner and others for a meal. og andre til et måltid.
It's a great idea, this, actually. Det er en kjempeidé. The use of a house. Å bruke et hus. You remember I said in the last session that nothing's ever wasted? Husk at jeg sa i forrige time at ingenting er bortkastet. And here's something that's never wasted. Og her er det noe som aldri er bortkastet. Cooking skills. Det også ha evne til å lage mat. The way to a man's heart is through his stomach. Veien til en manns hjerte går gjennom magen. And what a skill this is. Og hva en evne dette er. Of course, you can keep it to yourself. Så kan du heller det for deg selv. You can just cook food for yourself. It's Du kan, mine. du kan lage mat for deg selv. Det er min mat. I mean, I went to work. I earned the money. It's mine. It's my food. I'm just going to keep it. Jeg gikk på jobb, jeg tjente pengene. Det er min mat jeg vil beholde. You can do that if you want. Du kan gjøre det hvis du vil. Levi didn't. Levi gjorde ikke det. Now, I don't know if he did the cooking Jeg vet ikke om at han tok seg or av matlagingen. if he paid for caterers. Eller hvis han betalte et cateringselskap. I can't imagine the conversation between his wife and him. Jeg kan ikke forestille meg hvordan samtalen var mellom kona hans og han. Honey, guess who's coming for dinner tonight? Kjære, husk, tenk Gisken som kommer på middag i kveld. We're going to pack the house with all my tax collector friends. You know how much you love them. Vi skal fylle huset vårt med tollere dine. Du vet hvor glad du er i dem. That could have been an interesting Det kan conversation. ha vært en interessant samtale. But like so many women, she obviously was a woman with a great heart. Men som så mange kvinner så var det helt tydelig det er kvinner med et stort hjerte. Of course, I'm just making this up. She's not mentioned in the story. Dikter jeg selvsagt opp, men hun er ikke nevnt i fortellingen. But whatever the circumstances, Men uansett hva omstendighetene var, Levi understood så forstod Levi that following Jesus at det å følge Jesus meant opening his heart out to others. betydde at han måtte åpne hjertet sitt for andre. Salvation is not simply an individual thing. Frelse er ikke ganske enkelt en individuell ting. We have been celebrating individual forgiveness. Vi har feiret individuelle tilgivelser. How the Lord has dealt with us. Hvordan Herren har tatt seg av oss. And instead of dealing with us according to our sin, he has forgiven and cleansed us. Og i stedet for oss å gjøre imot oss i henhold til våre synder, så har han tilgitt oss og renset oss. He releases us to walk to his glory. Og befridd oss sånn at vi kan vandre til hans ære. But what does that mean? Men hva betyr det? Let's make it practical. La oss gjøre det praktisk. What does it mean to pick up your mat and walk to the glory of God? Hva betyr det å ta opp sengen sin og vandre til Guds ære? Well, one of the things it means En av de tingene det betyr, is to open your heart and your home to others. det betyr å åpne hjertet ditt og himmelen din for andre. That's what the gospel does. Det er det evangeliet gjør. Instead of making us hide away from other people, I stedet for å få oss til å gjemme oss for andre mennesker, it opens our hearts to people så åpner det hjertene våre for folk. because we want them to discover the same Lord. For vi vil at de skal oppdage den samme Herren. This is one of the great things about my wife, Og dette er en av de flotte tingene med kona mi. is that she is wonderful with hospitality. It always has been. At du er fantastisk med gjestfrihet, og det har alltid vært. And from early days, Jeg har helt fra tidlig, when we got married, we were both students. når vi gifte oss, var vi begge studenter. Poor as church mice, as they say in Vi England. var fattige som kirkerotter. And but we had a rented. In fact, we did this even before we were married. I was living in a rented place, and so was my wife. Men vi gjorde faktisk dette før vi gifte oss. Vi bodde i en leilighet hver av oss. And we were attending a church in Belfast, Og vi gikk i en menighet i Belfast. and we were finding it very difficult to actually break into this. Og vi syntes det var så vanskelig å bli en del av miljøet der. So what we decided to do, Så det vi bestemte oss for å gjøre, even before we were married, det var før vi var gifte, was to have 30 people for lunch. det var å invitere 30 mann til lunsj. So we went around all these young people that we could find. Så vi fant alle de unge menneskene vi kunne finne. Are you doing anything today? Sorry. Are you Ja. doing anything? Gjør du noe, skal du noe i dag? Come and have lunch. Kom og så ha lunsj med oss. So we had potatoes Så vi hadde poter and sausages, og pølser. and I don't know if you have this in Norway, baked beans. Og jeg vet ikke om du har det her i Norge. Do you have baked beans?
You know, soya beans and tomato sauce. Sojabønner I tomatsaus. Yeah. That's all we had. Det var alt vi hadde. And orange juice. Og appelsinjuice. Those meals are fantastic. Og disse måltidene var fantastiske. And ever since then, that was a kind of test, you know. Og etter den tid, det var en slags prøve. Can this young woman cope with me? En prøve på om denne unge damen kan holde ut med meg. And she proved that she could cope with me. Så hun beviste at hun kunne holde ut med meg. And using whatever skill we had to have people, endless people, over the years. Og så brukte vi evne vi hadde til å ha uendelig mange folk på besøk i årene. Especially for young people and students. Spesielt unge folk og studenter. Because students are always hungry. For studenter de alltid sultne. And students are always poor. Og studenter alltid fattige. So you put those two things together. Så du legger de to tingene sammen. And it's a great opportunity. Så det en stor anledning. Well, of course, it wasn't students that Levi was inviting in. Det var ikke studenter, selvsagt, som Levi inviterte. It was his erstwhile work colleagues. Men det var arbeidskollegaene hans på den tiden. And he just wanted to introduce them to Jesus. Og han ville bare at de skulle introdusere dem for Jesus. The religious Pharisees, De religiøse fariseerne, they complained. de klagde. Why do you eat and drink with tax collectors and sinners? Hvorfor eter du og drikker sammen med tollere og syndere? And here comes the answer. Og så kommer svaret. It's not the healthy who need a doctor, but the sick. Det er ikke de friske som trenger en lege, men de syke. I have not come to call the righteous, but sinners to repent. Jeg er ikke kommet for å kalle de rettferdige, men syndere til omvendelse. Jesus came for sinful people. Jesus kom for syndige mennesker. Not for people who think themselves to be righteous. Ikke for folk som tenker på seg selv som rettferdige. And there are still a lot of people who think that they're righteous. Og det er fremdeles mange som tenker på seg selv at de er rettferdige. Maybe not righteous in a religious sense. Ikke nødvendigvis rettferdige i en religiøs forstand. But righteous in the sense that they're okay. Men rettferdige i den forstand at de er okay. They're fine. They don't need anything. They don't need a savior. De er greie, de trenger ingenting, de trenger ikke noe frelser. But there are people who realize that they do. Men det er noen som innser at de trenger en. And often they're not quite aware of it. Og ikke alltid er de helt klare over det. Or who to go to. Eller hvor de skal gå hen. I wonder about Levi as he sat in his work every day. Jeg lurer på Levi når han satt på arbeidsplassen sin hver dag. I suspect that he was aware that stuff that was going on wasn't right. Jeg har en mistanke om at han var klar over at ting som foregikk der ikke var helt greie. He was looking for someone to follow. Han så etter noen som han kunne følge Someone to etter. take him out of that way of living. Noen som kunne ta det ut av den måten å leve på. And Jesus called him. Og Jesus kalte ham. It'd be wonderful if Jesus used us in the same way. Og det ville være flott om Jesus kunne bruke oss på samme måten. Let me finish with another little illustration. La meg slutte med en annen liten illustrasjon. When I was 19 and a student, Når jeg var 19 og student, my father was a believer, and my mum as well. og far min var en troende, og mor mi òg. And we used to keep chickens. Og vi pleide å ha høner. We had 800 chickens. Vi hadde 800 kyllinger. When I was a little boy, I was responsible for picking the eggs. Og når jeg var en gutt, så hadde jeg ansvaret for å gå og hente eggene. And the chickens wandered around outside in the meadow that we had for half of the year. Og hønsene de gikk rundt på enger som vi hadde mest halve året. And we used to take the eggs to an egg market, and they sold them there and so on. Og så pleide vi å ta eggene med oss på et eggemarked, og så solgte de det. But of course, farming practices change over the years. Men så er det sånn at måten en driver landbruk på forandret seg over året. It got to a point where it was no longer economic to do that. Og så kom det til et punkt der det ikke var økonomisk forsvarlig å gjøre det på den måten. There were these huge chicken houses with thousands of chickens in them. For det var disse store hønsefarmene med tusenvis av høns. You just couldn't compete with Du that. kunne ikke konkurrere med det. So all the chickens were eaten or whatever. Så alle hønser ble etne opp, eller hva det ble.
So I love chicken, by the way. Jeg er kjempeglad i kylling. We eat so many chickens over there that we've all got feathers on Ireland. Vi eter så mye kylling der borte at vi har fått fjør på oss. So the houses for the chickens remained idle. Så husene så kyllingene, eller hønsa hadde vært i, hønsehusene, de var tomme. I was thinking about how I could serve the Lord. Og jeg tenkte på, hvordan kan jeg tjene Herren? What could I do? Hva kan jeg gjøre? I was 19. Jeg var 19. I just wasn't sure what way to go. Jeg var ikke sikker på hva vei skal jeg gå nå. There were no young people in our church. Det var ingen unge i menigheten vår. So I just wasn't sure what to do. Så jeg var ikke sikker på hva jeg skulle gjøre. I used to drive up into the hills and look over at the city where I lived and just pray. Så jeg pleide å kjøre en tur opp i Haugan, og så kikket jeg ut over byen jeg bodde, og pleide å be. And I said, Lord, just help, show me, I just don't know what to do here, but I want to serve you in some way. Og så ba jeg Gud, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men jeg har lyst til å tjene deg på en eller annen måte. And then a thought came into my mind. Og så var det en tanke som slo meg. When I was growing up as a Christian, Når jeg vokste opp som en kristen, there were no older young people to take an interest in me. så var det ingen eldre, unge folk som tok interesse i meg. But now I was that older young person. Men når var det jeg, så var det den eldre, unge. So maybe I could help some younger people. Så kanskje jeg kunne være til hjelp for noen yngre folk. So I found 3 young people, Så jeg fant 3 unge, just 3, 3 stykker bare. and I started to try and help them. Og så begynte jeg å prøve å hjelpe dem. I didn't know much about the Bible, Jeg visste ikke mye om Bibelen, so I found a solution to that. så jeg fant en løsning på det. There was a man at the local university. Det var en mann med det lokale His name was universitetet. David Gooding. Det heter David Gooding. Some of you may have heard of him. Noen av dere har kanskje hørt om han. He was a professor at the university. Han var professor på universitetet. I was a first year student. Jeg var førsteårsstudent. So I went and knocked on his door, Så jeg gikk og bankte på døra hans. and I had known him since I was a child. Jeg hadde kjent han siden jeg var en unge. And I said, Dr. Gooding, do you take people on? Og så sa jeg til Dr. Gooding, tar du opp studenter? And he smiled in his kind way. Og så smilte han på sin gode måte. And I said to him, listen, I really don't know the Bible. I'd like to be able to help people, but I just don't know it. Så sa jeg til han, jeg kan så lite om Bibelen, jeg har lyst til å hjelpe folk, men jeg kjenner I ikke know til det. individual stories because I was brought up in church. Jeg kjenner til alle disse individuelle fortellingene, for jeg er voksen opp i But menigheten. I couldn't sit down and teach through a book of the Bible. I just didn't know it. Men jeg kunne ikke sette meg ned og undervise om en bok i Bibelen. Jeg kjente ikke So det. he said yes, Så han sa ja, invited me in. inviterte meg And inn. every Wednesday afternoon for 2 hours, he did a Bible study with me for the next 4 years. Så hver onsdags ettermiddag så hadde han en 2 timers bibelstudie med meg de neste 4 årene. Which is just a remarkable commitment. Så det er en bemerkelsesverdig So forpliktelse. he would teach me the Bible on Wednesday. Så han underviste meg i Bibelen på onsdag, I went home at the weekend, og så reiste jeg hjem i helga. and I had my little group of 3 people, Så hadde jeg denne lille gruppa med 3 folk. and I taught them what he taught me. Så You see underviste the jeg de som han idea? hadde undervist meg. Okay, so this went on for some months. Og det pågikk i noen måneder. I haven't forgotten the chickens, by the Jeg way. har ikke glemt hønse, forresten. And I said to my dad one weekend, Så sa jeg til far min en helg, you know, we've got these chicken houses. It's a pity we couldn't do something with them. vi har disse hønsehusene, det er synd at vi ikke kan gjøre noe med disse. I went off to university. Altså, jeg fortsatte reise tilbake til That was the end universitetet. of the conversation. It was basically one line. Det var slutten på den samtalen, det var bare en linje. But my father obviously thought about it and prayed about it. Men far min, han både tenkte på det og ba om det dylikt. When I came home the next weekend, Når jeg kom hjem neste helg, I discovered that he had got a joiner and a plasterer, at han hadde fått både forskjellige håndverkere, and he had fixed up one of the chicken houses. så hadde han fikset opp et av hønsehusene. And he handed me 20 pounds, Og så ga han meg 20 pund. and he said, go and buy some paint, Gå og så kjøp noe maling. paint the walls, Mal veggene,
and do what you like with og it. gjør hva du vil med dem. And that's where I started. Og det var der jeg begynte. And soon those 3 people turned into 70. Og snart så var de 3 folket blitt til 70. And we saw dozens of people come to Christ. Og vi så dusinvis av folk som ble kristne. And it was basically the foundation for the rest of my life. Og det var la grunnlaget rett og slett for resten av livet mitt. It's a very simple thing. Det var en ganske enkel ting. Just using simple things. And I'm a simple person. Jeg brukte bare enkle ting. Jeg er en enkel mann. I haven't got my brother's brain. Jeg har ikke broren min sin hjerne. He's got a brain like a Rolls Royce. Han har hjerne som en Rolls Royce. I have a brain like a Honda 50. Jeg hjerne som en Honda 50. But you see, the Lord is gracious enough to use what we have, Men du ser at Herren er nådig nok til å bruke det vi har. not what we haven't got. Ikke det vi ikke har. Do not waste your life thinking about what you haven't got. Ikke hiv vekk livet ditt på å tenke på hva du ikke har. But as he said to Moses, what's in your hand? Men som han sa til Moses, hva har du i hånden din? What can you put to his use? And it'll be different from now. Og hva kan du stille til rådighet for han? Og det vil være forskjellig enn det var for meg. Levi had a home. Levi hadde et hjem. He probably had a wife. Han hadde sannsynligvis en kone. He had money for food. Han hadde penger til mat. He had a whole lot of people he knew. Han hadde haugevis med folk han He had kjente. discovered Jesus. Og han hadde oppdaget Jesus. He brought it all Og together. så førte han alt dette sammen. It's an encouragement. Og det er en oppmuntring. But we're all at different stages of life. Men vi er alle på forskjellige stadier i livet vårt. So I'm a grandfather. Jeg er en bestefar nå. The exciting thing for me now is this. Og det spennende tingen for meg nå er dette. What does that mean now that I'm a grandfather? Hva betyr det nå når jeg er blitt bestefar? I'm not much good at painting walls anymore. Jeg er ikke så god til å male vegger lenger. So what does the Lord want me to do now? Så hva vil Herren at jeg skal gjøre nå? And my wife and I ask that question every few months. Og kona mi og jeg stiller dette spørsmålet bare etter noen måneder, så stiller vi det igjen. What is the purpose of God now? Hva er Guds hensikt med oss nå? And during the months of being ill Og gjennom de månedene jeg har vært syke, and not knowing if I would survive the surgery or not, og da jeg ikke visste om jeg ville overleve operasjonen eller ikke, what's the Lord's purpose in all of this? hva er Herrens hensikt om alt dette? How can I use this Hvordan kan jeg bruke dette as witness? som et vitnesbyrd? In all the stories that we looked at this morning, I alle historiene som jeg så på i formiddag, they're all used for witness. så blir de alltid brukt til et vitnesbyrd. To Peter, God said, or the Lord said, Til Peter sa Herren, follow me and I will teach you to catch people. følg meg, så skal jeg lære deg å fange mennesker. To the leper, Jesus said, Til den spedalske sa Jesus, go and show yourself to the priest as a witness gå to og them. vis deg selv for prestene som et vitnesbyrd for dem. And then the Lord used the paralyzed man Og så brukte Herren den lamma to witness that he has the power on earth to forgive sin. som et vitnesbyrd om at han hadde makt på jorda til å tilgi synder. So I hope you find those little stories in Luke of practical help. Så jeg håper at disse små historiene i Lukas evangeliet har vært til praktisk hjelp. Chapter 5 begins by talking about people who were listening to the Word of God. Kapittel 5 begynner med å fortelle om folk som lytter til Guds ord. But Peter learned that it's not enough just to listen. Men Peter lærte at det var ikke nok å bare lytte. We have to do something Vi with it. må gjøre noe med det. Otherwise it gets stuck For hvis ikke så blir det bare stående and fast. it becomes stale with us. Og så blir det noe stillestående hos oss. But just to open our hearts out to what is it that the Lord wants Men us bare to do. å åpne hjertene våre for å finne ut hva er det Herren vil at vi skal gjøre. And it's usually simple things. Og det er ofte enkle ting. Sometimes it's big dramatic things. Av og til så er det i det store dramatiske ting. But normally it's in the simple thing. Men vanligvis er det de enkle tingene. And one simple thing leads to another. Og en enkel ting vil føre til det neste. Because of that decision about the chicken houses, På grunn av denne avgjørelsen med disse hønsehusene, I now have 7 grandchildren så har jeg nå 7 barnebarn. because I met my wife in a chicken house.
Jeg møtte kona mi i et hønsehus. I'll leave you with that thought. Jeg skulle få slutte med den tanken.